når man ser tilbake 10 år, da det på en måte nå føler vi det, nå begynner det å løsne litt. En skal jo ha en viss utholdenhet. Og det har vi heldigvis hatt. Jeg synes jo at ensemblet på sitt aller beste. Vi kjenner hverandre veldig godt, og vi kan virkelig skape vårt språk. I enjoy playing with them because they are basically my idols. No matter how well I'm prepared to my own part, I still think I'm growing when we put things together. Selv om David er lederen av gruppa, så er det plass for å prøve ut alles forslag. Det er en veldig fin ting å være med på. Det er hele tiden en utvikling. Det blir hele tiden bedre enn sist. Det blir litt annerledes enn sist. Jeg ønsker meg at flere og flere blir oppmerksom på hvor flott det klinger, og hva slags fagrikdom det finnes i blåsekammermusikk. I et kammermusikkensemble er alle på en måte solister. Resultatet er avhengig av at alle virkelig gir alt det de har, og at de kjenner eierskap til produktet. And for orchestra musicians, it's really important actually to have the possibility to express yourself 100%. You feel all the years you've been working on your instrument, it's for those kind of moments with Ushu Kammer Academy, like a great concert and an amazing feeling after the concert. Ellers er det bare å ønske publikum velkommen til vår konsertserie i Den Norske Opera og Ballett.